Velkommen. Det tid for deng, og normalt sett så hadde jeg vel kanskje møtt deg med et smil og fortalt deg at Kongen på Haugen var en kjempesuksess. Men som dere ser på omgivelsene her, så vel ikke alt helt som normalt. Det vil si, altså, showet og kampene gikk vel strengt tatt som normalt på Kongen på Haugen, men jeg hadde litt andre planer om hva Kongen på Haugen skulle bli. Jeg hadde vel egentlig planlagt at det var showet der jeg endelig skulle få tilbakebetalt for alle årene jeg har jobbet I mørket, for alle gangene jeg har kommet først for å gjøre klar lokale for publikum og folk, og gangene jeg også har vært sist ut døra for å rydde opp etter alle som har vært der, både wrestler og publikum og alt. Så på Kongen på Haugen så hadde jeg vel regnet med å få mine folk plassert overalt på de strategiske jobbene. Jeg hadde til og med klart å kvitte meg med Rasmus, som kanskje den mest lojale patrioten av alle I Norges Wrestlingforbund. Så jeg følte at jeg hadde vel egentlig full kontroll fra første øyeblikk i showet da. Men nå skal jeg forklare hvorfor også, for at målet mitt, det var jo en og alene å bli forbundskansler I Norges Wrestlingforbund. Og det ville jeg bli for å sørge for at publikum skulle kunne fortsette å få det brød og sirkus som jeg synes de fortjener, og som wrestling kjent for. Ikke sant? Planen var å bli Cæsar over Colosseum, og sette opp gladiatorkamper til folks forlystelse, og ikke så veldig mye hensyn av gladiatorene selv, sånn som det var I de store dagene. Ikke sant? De planene nå satt litt på vent, og styret I NWF har kastet meg ut av lokalene og nektet meg adgang der på en stund, inntil situasjonen mer avklart, som de sier, hva nå det betyr. Sergeant Vold har vel satt meg I la oss si at han har satt noen midlertidig kjepper I hjulene mine da, som ikke hindrer meg likevel å vise deg en fantastisk kamp I dag. For det ingen som får stoppa meg fra. Så I dag så har jeg lyst til å vise deg storoppgjøret, selveste NM-kampen. Den kampen vi har ventet på I månedsvis, mellom Garm Støylen og Hannibal. Uansett hva styret I NWF kommer frem til, så det ingen som kan hindre meg I å vise deg denne kampen. Jeg vil holde deg informert om hva som skjer fremover på teamplanen mot Powerslam. Det nå offisielt at Powerslam skjer I kanonhallen på løren den 23. november, og at det vil være 18-årsgrense der, og det vil være alkoholservering. Så ting ser I utgangspunktet ganske lovende ut, for at showet vil bli røffere og tøffere og større, sånn som jeg ønsker at det skal være. Jeg tilbake igjen neste uke med mer om tilstanden. Det kommer sikkert til å bli skrevet masse på wrestling.no, så jeg regner med at du følger med hver eneste torsdag, hvor det tid for deg på wrestling.no, og det kommer sikkert til å skrives masse om hva som skjer foran høydepunktet I norsk wrestling, som Powerslam. Uansett da, her NM-kampen mellom Garm Støylen og Hannibal fra Kongen på Haugen. Kos deg. Yeah!
hedre denne titlen, og har vært den med stolthet nå nesten et år. I dag er det tatt mot regjerende Norgesmester, Garm Støyen. Står om titlen Norges mester I wrestling. Yeah!
Kom da! Kom igjen, Lillian! Kom igjen! Kom igjen, ikke legg! Kom igjen! Happy birthday!
Hannibal! Men fortsatt regjerende norgesmester Garm Staun.